En siste sak, den synes jeg litt gøyal, fordi i dag slipper Aurora Aksnes sin nye single og blir altså da lansert, står det over en gigaartikkel i dagens Bergenstidene i hele verden, og skal satses ordentlig på, og det litt gøy, for jeg tenker bra dag å ha besøk over Peter Morgen på det, og kommer jo litt senere. Så det blir skikkelig fint. Ja, absolutt. Ja. Og det svært flott bilet og intervju og sånn, så det bare glede seg til det litt senere i Peter Morgen i dag. Klokka den 10 minutter på 8. Det tirsdag morgen 2. desember. Dette Peter Morgen. Og vi har altså fått besøk her. Ta vel imot og gi en varm applaus til Aurora Aksnes. Hallo! Hei, Aurora! Hallo! Hei! Hvordan har du det på en dag som i dag? Har det veldig bra. Ja. Det tirsdag, og du over 2 sider i Bergenstiden i dag, altså. Det? Ja. Men fordi nå skal du satses på internasjonalt, og det store ting på gang, og singel slippes over hele verden, og det mye som skjer da. Ja. Hvordan forholder man seg til det når man står opp en vanlig tirsdag morgen i desember? Nei, jeg vet ikke, det er ikke det første jeg tenker på når jeg står opp en tirsdag morgen. Hva det første du tenker på? Nei, i dag så tenkte jeg egentlig på... Jeg lurte på om jeg hadde mer igjen av sjokoladen jeg begynte på i går. Var det mer igjen? For hvis ikke så har vi 2 plater her, hvis du interessert. Jeg er litt interessert. Ja, du litt interessert? Ja, du skal få det etterpå. Og så må vi si til deg, Aurora, takk for sist, fordi vi møtte deg jo på lørdag. Ja. Da var du på P3 Gull, og det så ut som du koset deg altså så veldig. Jeg koser meg veldig. Ja. Nominert i årets nykommer. Hva var høydepunktet på lørdag? Men først må jeg spørre, synes du det var dritt at Kygo vant? Nei. Jeg synes jeg synes han fortjente det veldig. Han har jo oppnådd utrolig masse på dette lille året her. Ja, men nå det din tur, føler jeg sånn internasjonalt. Et stort press å legge på en 18-åring klokka 10 på 8 på en tirsdag morgen, synes jeg. Men jeg lurer på, Aurora, hvordan er du på morgenen? Er du et morgenmenneske? Ja, jeg er egentlig det. Ja. Jeg er veldig sulten om morgenen. Ja. Og da det ekstra flaks hvis det ligger litt sjokolade igjen fra gårsdagen. Ja. Hvis du ikke har sjokolade, hva spiser du? Bare for å kartlegge, hva tar du til frokost på en vanlig dag? Jeg spiser faktisk en sånn pose med sånne hjerteformede havregryn. Hjerteformet havregryn? Ja, jeg vet ikke hva det men de er veldig sunne, sier de. Ja. Og de dekker behovet du skal ha. Ja. Så da jo alt greit. Og så de fremme som hjerter, så da det jo vinn-vinn. Ja, absolutt. Helt konge. Aurora, det som så digg at du skal bli her sammen med oss her i Peter Morgen på vår lille julefrokostturné-åpning på Kvarteret i Bergen. Og så skal vi blant annet få en cover av en julelåt etter hvert. Men først nå vil vi veldig gjerne høre live her på Kvarteret. Det jeg mener en av de aller fineste låtene i 2014. Så du kan ikke bare gå og gjøre deg klar hvis du føler deg klar. Er du klar? Ja. Da det bare gå og gjøre deg klar, Aurora. Så skal vi altså nå få livemusikk på NRK P3. Til deg der ute som befinner deg i dine faste morgenrutiner. Ta deg et par minutter nå og bare kos deg. Og til dere her på Kvarteret, gi en varm applaus og ønsk velkommen med deilig livemusikk. Aurora Aksnes! Stones and all her broken wishing bone. She's going home. Oh, this little golden knight, fighting every day behind the light. Walking faster down the street with eyes and no shoes on her feet, going on this journey, determined to complete. This is farewell, this is goodnight, the last time she will see the daylight, and she's going on a journey, always walking down the road, and the water is always calling, my little child, please come home.
when she went away, away from the light of day. Standing by the riverside, patiently waiting for the tide to come along, to come along. The water's going to her feet, and on her body wind so cold and sweet, so cold and sweet. And she's going on a journey, always walking down the road. And the water is always calling, my little child, please come home. And the stars were brightly shining. When she reached out, they were gone. And the water started calling, my little child, please come home. I feel the water in her body, water's never going out. I feel the water in her body, water's never going out. I feel the water in her body, water's never going out. I feel the water in her body, water's never going. She's going on a journey, always walking down the road. And the water is always calling, my little child, please come home. And the stars were brightly shining. When she reached out, they were gone. And the water started calling, my little child, please come home. When a shiny light hit her eye, and she turned around and climbed towards the sky, towards the sky. Det var nydelig livemusikk på NRK P3 på en tirsdagsmorgen fra Aurora Aksnes. Hører P3 Morgen. Og hvis du lurer på hvorfor, kanskje du tenker sånn, høres P3 Morgen litt annerledes ut i dag, du har akkurat våknet og tenker sånn, er det et eller annet galt med meg? Så kan vi jo si, Silje, at vi befinner oss jo på Kvarter i Bergen. Er det noe liv i Kvarter i Bergen? Masse folk, vet du. Det er så hyggelig å være her. Ja, det har vært tjåka fullt siden klokka 6 i morges, og det synes vi altså er så koselig. Ja, veldig, veldig koselig. Og koselige folk får koselige gleder på morgenkvisten. Blant annet da at vi har fortsatt besøk av Aurora Aksnes, som spilte live for oss i stad. Aurora, kanskje vi skal ta et par av tilbakemeldingene fra SMS-innboksen vår i stad når du spilte låta di Awakening? Ja, Vibeke, hun sitter i kø på vei til frokostseminar, og hun skriver bare Aurora, takk. Nydelig stund i bilen der. Og så er det en som skriver shit, skulle tro det var søngt inn og mastra på forhånd. Kongestemme. Folk tror ikke på at det var live, men det var det altså. Ja. Og mer live skal det bli. Men først, Aurora, du har altså sluttet på skolen, sagt sånn, sayonara VGS, nå er det musikken som gjelder. Jeg sa, det var akkurat det jeg sa. Men hvordan har det forandret livet ditt? Nei, jeg har bare blitt litt mindre travel. Jeg sover litt mer. Ja, ok. Så det Nei, men liksom, det er veldig bra å føle at jeg kan satse på musikken helt. Og bare, ja, ta meg tid til det da. Så det, Men hvordan holder du kontakt med venner og sånn? litt på sosiale medier. På Instagram, Snapchat. Ja, vi er veldig tette på Instagram. Det er veldig bra. Veldig tett på Instagram, det er godt. Hvordan ser liksom, jeg lurer på sånn, som en artist som får utrolig masse lovord for tiden, både, altså aviser og medier sier fine ting om deg hele tiden. Hvordan ser veka nå ut? Jeg forstår som du skal allerede i morgen, skal du utenlands en tur? Ja. Hva skal du det hadde du glemt, ser det ut som, men du skal det. Ja, jeg skal til London og spille på en festival som heter So Far Sounds. Du spiller inn i en stue. Så koselig. Ja, så det blir stuespilling med Aurora Aksnes i London i morgen. Ja. Det er sånn deilig kontinentalt, en liten tur innom P3 Morgens julefrokostturné start i Bergen, og så rett videre til London. Og så skal vi nå straks inn i litt sånn nå må vi jo bevege oss litt inn i juleland. Du skal gi oss en julecover. Ja. Men da lurer jeg på, hvordan ligger du an med juleforberedelsene her nå 2. desember? Jeg begynte å forberede meg i juni.
I juni allerede? Jeg er veldig, veldig, veldig glad i jul. Du er veldig glad i jul. Hva er det du har gjort allerede da? Jeg er veldig glad i lys. Og så kjøpte jeg akkurat 2 trær på 2 butikken. trær, ja. Hvorfor ikke? Med sånne lys som lyser da. Ja, sånn, ja. Ikke ekte trær. Nei. Nei. Men er det sånn glorete lys som blinker, og som du kan sette opp liksom, til å ha at de går liksom, i en viss takt og sånn? Nei. Nei. Jeg tror jeg hadde vært litt heftig. Ja, man kan få epilepsianfall av det. Ja, man kan det. Men så deilig. Så akkurat nå hjemme hos Aurora Aksnes er det 2 juletre og mental forberedelse i juni. Høres ut som du er godt forberedt. Og så har du valgt en av mine absolutte julelåtfavoritter når du skulle velge deg en julelåt å spille for oss. Vil du fortelle hva du har valgt? Walking in the Air fra en liten sånn tegnefilm som heter The Snowman. Det er egentlig den minst julete julesangen, men jeg synes han er så fin. Ja, men da synes jeg at det skader vel ikke å bare framføre den. Gå og gjør deg klar, Aurora, så skal vi altså her på kvarteret, og du som hører på radio der ute, i det ganske land, skal vi få altså deilig, deilig julemusikk fra Aurora Aksnes. For det er jo tross alt en julefrokostturné start. Ja. Så når Aurora er klar, så er det bare gi en varm applaus, kvarteret, og du der ute som hører på, en mental applaus for deg. People far below, they greet us as we fly. I'm holding very tight. I'm riding in the midnight blue, and I'm finding I can fly so high above with you. Far across the world, the villages go by like trees, the rivers and the hills, the forests and the streets. Children gaze, open mouthed, taken by nobody down below believes their hearts. I'm walking in the air, I'm floating in a moonlit sky. The people far below, they greet us as we fly. High above with you, so high above with you. Jeg ser, altså, ståpelsen står på armene mine nå. Det er helt fantastisk, og det bare koker i innboksen. Sitt i kø og grin. Vakker takk. Mathias skriver, fantastisk stemme, vakreste julesangen jeg har hørt i år. Og Snekkerfiske skriver, og der kom julestemningen i radioen også. Veldig, veldig bra. Det nydeligste jeg har hørt, altså. Det er vel ingen understatement å si at det var en helt perfekt start på denne tirsdagen 2. desember. En siste varm applaus til Aurora Aksnes, folkens. Det var helt konge.